Da er vi inne fra hallen på Bryne, og jeg har funnet en førsteklasse som er i gym her. Det er veldig bra, Mia. Ok. Hva er bra med det? Nei, det er veldig kosige folk. Kjekke lærere. Ja, jeg kjenner alt bra veldig godt miljø. Hva synes du om medeleverne dine? Det er helt fantastisk. Det er jo nesten bare jenteklassen. Ok. Unnskyld. Ja. Trives du her på Bryne? Ja, jeg trives veldig godt på Bryne. Hvorfor trives du her? Det er veldig godt miljø. Vi er på ekskursjon og skal finne smådyr og sånn i banken. Ja, vi har funnet noen ryggsvømmere og buksvømmere og noen vannløpere. Så har vi også fått noen snegler. Så det er en veldig bra skole og veldig kjekke folk. Og det er veldig trivelig og alle er veldig koselige. Poenget med transformator er at den blir brukt når den skal overføre elektrisk energi over lange avstander, for det trenger høy spenning. Men hva skal skje hvis vi gjør det omvendt, hvis vi får veldig låg spenning for med spikeren? Her i Jærhallen så er elevene på idrett i gang med fotballundervisning. Hvordan er det å gå på idrett? Ja, det er helt glimrende. Sånn som denne gjengen her er jo de aller fleste veldig motivert. Liker å spille fotball, så det er kjempekjekt å være lærer. Så valgte jeg idrett for å satse fotball. Vi er inne på service og samferdsel VG1. Her holder vi på å lese til en prøve. Til og med noen som har suttet og spist is. Da vi begynte, så startet vi ungdomsportrett som fikk navnet på Kom UB. Så derfor lager vi dette her håndtaget da, så det er veldig mjukt og behagelig å holde i. Så har du påsene samlet, og har vi denne kolletten på, så fungerer jeg på sin tider i handlevognene. Vi har fått være med på mange arrangement i forhold til dette med denne ungdomsportrett. Der vi har fått vise frem produkter dere og sitt andre som har gjort det samme. Skoleoppgaven? Ja. Nei, det varierer alltid fra reiseprosjekt. Det er ring, skader og ja. Får du gode karakterer? Vi er i Helgolein på Ogna. Dette er en dag for alle VG1-elevene på Bryne videregående. Som er her på en bli kjent skråstrek. Teambuilding, skråstrek, artig dag. Jeg synes Bryne er i hvert fall den beste skolen. Så alle må komme til Bryne. Nei, men jeg er bare dame. En dame. Det må være veldig kjekke elevene. Ok. Hva står kjekt med det? De er snille, greie, interesserte, spør fint, takker fint. Tenk imot den hjelpen de kan få. Tror om Bryne videregående. Sosialt og spennende. Det gildeste fag er i friluftsliv, uten tvil. Står på ski, jeg er Vegard. Så er vi over på en fottur. Da vi går og kjenner med hverandre, det har vi gilt. Og så skal vi på en til fottur senere. Jeg anbefaler friluftsliv på det sterkeste.